Hei, jeg heter Tor Øyvind, og skal være restaurantsjef på Land og Strand. Jeg jobbet i restaurantbransjen i mange år, og brenner for å servere god mat og god drikke, og det skal vi gjøre her. Når vi la ut menyen vår på nettsida, så vi at det rant inn bookinger, så vi nesten fullboket på første åpningsdag allerede. På Land og Strand så kommer du først inn i restauranten, hvor vi da skal ha à la carte-servering. Videre inn så har vi selskapsrom, to stykker, med plass til opp til 120 personer. Utsikten er upåklagelig for alle rommene, både sol eller regn. Og vi gleder oss til å åpne dørene og ønsker dere alle sammen hjertelig velkommen. Vi skal ha åpent hver dag fra 11 til 11, som cirka. I helgen så har vi åpent en time lenger til 12. Og vi skal nå ha da åpent hele påsken også, unntatt andre påskedag. Så det bare å stige på. Vi ønsker dere alle sammen hjertelig velkommen.